Yay, Bernd. Yay. Dag 50, Hammerbakker til Aalborg. Vandrer med freidig mot på toppen av en gulrot. Sitroner i millioner, bananer i lange baner. Åh, vi har bananer, det skal vi spise om 2 kilometer. Det er artig å ha noe å glede seg til, gitt. Det blir litt sånn når du orker å leve som en uteligger, så blir godene helt enorme når du får de. Bananer i lange baner, vi vandrer opp frisk hvor hen vi vil. Na na na, bam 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 bam. Humør er bedre fordi det ikke regner. Vi har ikke vært i dårlig humør, men egentlig er det litt molefunke når vi er voksne til regnet på teltuka. Nå blæste vi oss tørr. Så det er litt sånn snedig med en vakker, vakker skog vi går i. Så jeg sier det bare de som skal gå pilgrimer og vil finne fred i sin sjel, de bør jo absolutt gå her. Det er helt vanvittig flott. Så det er sagt. Det er selvfølgelig litt slitsomt at man må bo i shelter og telter og sånn. Så i dag skal vi nå se et hotellopphold i byen og tørke opp og vaske klær. Yay! Ja, det er fint. Livet er riktig.